Koser deg med mat nå, Benny? Ja, ikke enda, men det skal bli godt med mat nå. Karbonader og... Nå jeg lager meg nudelsuppe, så jeg skal ha litt sånn rett i koppen fiskesuppe oppi. Det blir ordentlig. Det blir ordentlig. Det er dag tre. På en måte, eller ja, det er søndag nå blitt da. Ja. Akkvitten på deg. Oi. Ja, nå har Holmeren vært mistenkelig lenge borte, synes jeg. Nå tror jeg jogger meg ned og kikker etter den. Skal bare hente noe granbar, han. Hva er det du driver med bak der, da? Nei, faen! Er det en som slapper her, da? Filmer her, også! Ja, fader, du ble jo så lenge borte. Ja, nei, jeg måtte jo... ta på dette her. Må ha noe granbar, den han har bare gitt, da. Ja. Ja. Nei, jeg er ikke så rask av meg, men du vet noe fort det går. Ja, det er helt sikkert. Ja, nei. Ja, det er nydelig. Åh.
Skal bli godt også å ta kvelden og ta en konjak. Ja, det skal bli lekkert. Yes. Ta seg en liten akkevitt da, kanskje. Det kan du gjøre nå. Nå har vi sanket nok ved for kvelden og... Har jo det. Fått bare av hele hytta, har vi gjort da. Ja. Så hører vi på radio og pose vårt da, vet du. Bra, en. Ja! Jeg vil gjerne ha en deg også! Og du er stabil. Herregud. Det er moro! Arbeiderpartiet er derimot rasende og mener Oslo Arbeiderpartiets vedtak er uansett for Bjørnstad. En romfamilie holder 120 000... Det er hjemreisa, så da får vi si takk for nå, Ole Åsen. Omsider så kommer vi opp. Ja. På tre forsøk. Men, da har vi i hvert fall fått gjort det vi kom hit for, å bygge barhytte og storkosa vår. Ja. Det var fint, ja. Ja, det har det. Just da, så da må vi bare se frem til neste tur, når vi ikke helt bestemt den da. Nei. Den er grei. Ha det bra. Ha det bra.